Hei! Dette er den tredje sendinga vi har ifra Oppsal kirke og glassmaleriene til Viktor Sparre, som vi er veldig glad i og stolte av. Første sendinga handlet om Nordveggen, som var inkarnasjonen. Gud ble kjøtt og blod og kom inn i vår verden. Og i går så hadde vi korset, om Jesus som sonet vår synd på korset. Og i dag så skal vi ta for oss Guds øye, som er på sydveggen. Guds øye er liksom litt gjemt bort i disse maleriene, som glassmaleriene som Viktor Sparre lagde. Og jeg kan hende at Viktor Sparre tenkte at ja, nå skal jeg spesielt ta med litt av presten, så presten skal få en god opplevelse ved å være i denne kirka. Og det tror jeg. Guds øye, den er beskrevet i Bibelen. Og det viser seg at Gud er en kjærlig og barmhjertig Gud som ser alt og som ser alle. Vi trenger Guds øye for å finne hvile, for å finne ro i periferien, for å fatte det mest sentrale. Jeg tror at det er noe av poenget til Viktor Sparre når han lagde dette fantastiske kunstverket som Oppsal kirke er. Når vi ser på disse store flakene, fargeflatene som hele kirka er preget av, så er det faktisk Norges største glassmaleri når vi legger disse flatene sammen. 125 kvadratmeter med glass, med farger, med motiver som Viktor Sparre har laget her. Og jeg tror at han vil gi noe til presten for at presten skal få oppleve Guds fred, Guds ro, Guds barmhjertighet. Jeg ser deg, sier han til meg når jeg står foran alteret her, og skal formidle noe til de som sitter i kirka og hører. Guds barmhjertighet, Guds kjærlighet, som ser alt og vil alle vel, det er det som er poenget med dette øyet som vi har der oppe. Og det skal de som kommer og hører, få vite og høre og fornemme. Det var dag nummer tre med glassmaleriene. Det kommer mer i morgen. Ha det bra.